Trenger ikke å se på en spesiell måte ut eller snakke på en spesiell måte for å være menneske, tenker jeg da. Mennesker er det du har inni her, ikke det du har utenpå. Så jeg tror faktisk veldig mange kan lære av det. Mennesker er mennesker uansett hvor du kommer fra. 15 år siden så var det vanskelig. Men nå er det mye lettere. Spesielt på store byen som her i Oslo. Folk som har ulike bakgrunn er jo akseptert. Og det er det jeg synes jeg liker best med norske folk og Norge. De som er opptatt av å lære, de som er opptatt av å være en del av samfunnet, de blir godtatt. Kanskje mange tenker at det er en ulempe da, siden det er kanskje forskjellige kulturer eller folk kommer fra forskjellige steder og sånn da. Men jeg har følt at samholdet allikevel kan være ganske sterkt da. Så fordelen er egentlig at du møter nye mennesker helt egentlig, og du lærer nye ting. Og på den måten så blir man kanskje mer tett knyttet til hverandre da. Fordi, ikke at man direkte lurer på ting om andre personer, men man opplever og finner ut ting etter hvert. Og på den måten så lærer man nye ting. Da får man kanskje et nært forhold på en annen måte. Det kan av og til være noen ulemper med det språklige. Men da har vi som regel mange folk her som er veldig gode i norsk, som kan hjelpe uansett. Og de lærer bedre norsk av å bli hjelpet og snakket norsk til hele tiden, mener jeg. Det er veldig lærerikt om diverse forskjellige nasjonaliteter. Jeg synes det også bare viser det at uansett hvor du kommer fra i verden, så kan man passe sammen og gjøre en god jobb og få til noe veldig bra sammen i livet.